Hovedstøtet til den ukrainske motoffensiven i gang. Det melder The New York Times, som siterer Pentagon. Dette den store testen, skriver de. Store forsterkninger og vestlige panserkjøretøy har blitt sendt mot frontlinjene. Ifølge The Telegraph så angriper Ukraina for tiden i tre retninger. I Donetsk, Zaporizjzja og Bakhmut. The Guardian rapporterer at ukrainske styrker de siste dagene har rykket fram mot viktige områder. De skal blant annet ha gjenerobret landsbyen Andriivka. Den amerikanske tenketanken ISW beskriver framgangen som taktisk betydelig, og noen russiske militærbloggere ser ut til å bekrefte Ukrainas framgang. Ukrainas viseutenriksminister, Hanna Maliar, rapporterte at Kyivs tropper rykker fram mot byen Melitopol i Zaporizjzja-regionen, og har hatt suksess i angrep mot flankene i Bakhmut. Selv Russlands president Putin har innrømmet at den ukrainske motoffensiven har blitt mer intens, men russerne på sin side påstår at ukrainerne har liten framgang. Det russiske militæret hevdet torsdag 27. juli at ukrainske styrker lider store tap i Zaporizjzja-regionen. Talsperson for det russiske forsvarsdepartementet, Igor Konashenkov, kalte den ukrainske motoffensiven for mislykket, og påstår at ukrainske tap i området utgjør mer enn 280 soldater og 25 stridsvogner hver dag. Nyhetsbyrået AP, som rapporterer om dette, har foreløpig ikke vært i stand til å bekrefte russernes påstand.